for trekking igjen, ja. Og det vi spurte om I går, det var når Nordvestnytt kom ut første gangen. Og det var I august 1988. Det var tre alternativ å velge I, og ca. 100 har fått med seg riktig alternativ, altså 1988. Vi skal selvfølgelig trekke dagens vinner. Og da finner vi fram appen vår, og vi får fram at dagens vinner nummer 50. Vi har selvfølgelig premia. Det næringslivet I kommunen vår som har vært så gavmild I disse adventstider at de har sørget for premien vår. Sjekker vi listingen vår da, og da det nummer 50. Det jo Sissel Antonsen, mor til Heidi. Gratulerer Sissel, du har vunnet. Og det du har vunnet I dag, skal vi sjekke hva du har vunnet. Det er fra Vilsau-butikken, det spekkepølser, det en verdi på 420 kroner. Ta en tur på Vilsau-butikken, Sissel, og få til deg spekkepølser til jul, verdi på 420 kroner. Vi åpnet selvfølgelig en ny uke dag I vår julekalender. Vi klikket oss inn på nnytt.no, og der finner vi spørsmål på 7. desember, og da spør vi om hvordan historisk begivenhet skjedde på Smøla 8. september I år. Hvordan historisk begivenhet skjedde på Smøla 8. september I år. Vær med I julekalenderkonkurransen vår, fine premie å vinne fra lokalt næringsliv. Klikk deg inn på nnytt.no. Lykke til!